Den industrielle revolusjonen her, du tar med sin historie- og filosofiforelesning på VG2, uker 5 og 6. Den industrielle revolusjonen er ikke en enorm del av læreplanen, må det sies. Og på mange måter så er det synd fordi det er den revolusjonen. Det er ikke den franske revolusjonen eller den norske revolusjonen. Det er ikke bare på noen steder. Det er den store revolusjonen. Og selv om det var store politiske nyheter i perioden fra 1750 til 1850, så hvis vi skal se på samfunnsendringer, så er det nok den industrielle revolusjonen som sier mest om det som skjedde i Europa i den perioden. Vi kan godt si at vi går fra en tilstand der, som vi i dag ville oppfattet eller omtalt som en sultkatastrofe ved begynnelsen av 1700-tallet, og med befolkninger som er små og spredte, til i 1850-tallet en situasjon der Europa er godt forsynt med mat, og Europas populasjon, Europas befolkning har økt enormt. Det er snakk om 50-100% økning. Det varierer fra land til land, men vi skal prøve å fokusere på noen fenomen. Og det er Storbritannia som er i sentrum når vi snakker om den industrielle revolusjonen, men vi skal prøve å holde oss til fenomen som da påvirker ulike land på ulike tid, men det går på tvers av Europa. Dette er et vakkert bilde av et sted i Oslo, Norske Vitenskapsakademiet. Hvis vi skal se på de kunnskapsmessige utviklingene i denne perioden, så er det en periode av vitenskapelig samarbeid. Og det er det som i læreplanen så står det, at du skal kunne vite litt grann om hvordan kunnskap deles og kommuniseres på tvers av kontinentene. Og opplysningstida er en periode når man samarbeider. Isaac Newton, jo, han jobbet veldig mye alene. Han satt i sitt rom og tenkte. Rett og slett, han var en sånn filosof, eller en sånn tenker. Drev også med eksperiment, men han ledet også The Royal Society. The Royal Society er den britiske tilsvarende til det norske vitenskapsakademiet. Og i og med at Norge ikke var et land, eller ikke var et selvstendig land i 1600-tallet, så hadde det ikke noe vitenskapsakademi. Men allikevel så er det påfallende lang tradisjon til det norske vitenskapsakademiet, som ble stiftet i 1857. The Royal Society, sammen med andre lignende foreninger i Europa, den ble stiftet i 1660-tallet i London. Poenget er at vitenskapsmenn kommuniserer med hverandre. Det er en god del brevvekslinger, det er en god del samarbeid på tvers av landene. Hvis vi ser for eksempel Descartes sine meditasjoner, så publiseres den ofte med meditasjonene med problemer og svar. Fordi etter meditasjonene, og det er 6 meditasjoner, inkluderer han brev som folk har skrevet til ham med problemer de har hatt med hans meditasjoner. Blant annet så har Thomas Hobbes en stor protest som han har sendt, og Descartes har da svart til de problemene. Og selv om vi egentlig kan se en skift i modell for hvordan vitenskap funker fra middelalderen til opplysningstid, som går til ensomme forskere, det vil si at i middelalderen så har vi disputasen med folk som snakker til hverandre, mens i opplysningstid så har vi Descartes som sitter alene og mediterer helt alene, så har vi, det er ikke hele bildet. Vi har også denne brevvekslingen, vi har publisering som funker mye bedre når man først har et trykkeri, og vi har bøker som er skrevet over det hele.
Et annet godt eksempel på det er Immanuel Kant, som underviser i filosofi i Königsberg i Prussland. Og han sier at han egentlig aldri orka så mye filosofi før han leste Hume. Da har vi en skotsk filosof i 1700-tallet som leses av en filosof i Østeuropa, egentlig. Og den samtalen er verdt å høre på. Men det var egentlig aldri en virkelig samtale. Det var bare at Kant leste Hume. Så denne her bokvekslingen, brevvekslingen, foreninger der man samlet folk og drev med eksperimenter og delte ressurser. Dette var en stor periode for det, og ikke minst i opplysningstid. Det er en naturlig tankegang at ideer reiser, ideer går fra Skottland til Königsberg. Men hvis vi skal se på hvordan den industrielle revolusjonen virkelig ble sparket av, virkelig tok fyr på en måte, så må det sies at det ikke bare handlet om ideer som reiste fra kontinent til kontinent. Riktig nok så ser vi for eksempel at når den industrielle revolusjonen kommer i gang, og Storbritannia begynner å tjene vanvittig mye penger på slutten av 1700-tallet, så besøker masse tyske mennesker og franske mennesker og amerikanere, de besøker England. De kommer til England for å se hva som foregår i England, for at de skal kunne gjøre det samme. Så det er folk som reiser til hverandres land nettopp for å forstå vitenskap. Men samtidig, så hvis vi skal se på hvilke store påvirkningsfaktorer funker her, så er det altså snakk om at ting reiser, varer reiser og penger reiser. Og den industrielle revolusjonen hadde rett og slett aldri skjedd hvis ikke det var for en penge transport som vi fikk til i 1700-tallet. Dere har hørt kanskje i piratfilmer uttrykket pieces of eight. Pieces of eight, det er typisk det som papegøye sier som sitter på skulderen til piraten. Pieces of eight er en spansk mynt som spanske kolonialister gravde ut fra hullene fra jorda i Amerika. Og det var det som gjorde Spania så utrolig rik i en veldig kort periode. De myntene ble brukt i Europa, uten tvil. Men først og fremst var de nyttige for å handle med østlige land, orientalske land. Det var i Kina, det var i India, at spansk sølv var så anvendelig. Det var det som de var mest interessert i. Og selv om europæere dro til Amerika for å finne gull, så var det sølv som gjorde dem rik. Og denne her tilgangen til sølv som på en måte flomma de europeiske markedene i 1600-tallet og 1700-tallet, det gjorde det mulig for handelslandene å drive med internasjonal handel på stor skala. Og det var nettopp derfor Storbritannia kunne styre hele verden. Storbritannia var den store markedskraften i verden på denne perioden. Både fordi de var en sjømakt, men også fordi de hadde tilgang til spansk sølv. Og det åpnet opp, selvfølgelig så åpnet det opp muligheter for å kjøpe ting. Det åpnet også opp muligheten for å selge ting. Når du først har tilgang til et marked, når du først har et valuta som alle aksepterer, så kan du både kjøpe og selge. Så Storbritannia kunne selge sine ting i diverse landene. Og gjennom at den også var en kolonialmakt, så var det i de britiske koloniene Storbritannia kunne selge. Dette er unikt, dette er viktig, fordi de andre landene, selv om de hadde ideer, de hadde råvarer, så var det ikke alle europeiske land som hadde en kolonial makt. Og selv om det er vanlig å oppfatte koloniene som et sted til å ta ting fra, vi reiser til Afrika, vi tar diamantene, vi stjeler slaver, vi selger dem i andre land.
så var det like viktig for Europa at de kunne selge sine varer i koloniene. Amerika bidro også til europeiske økonomier, men man kunne også selge til andre land. Folk kunne gi oss verdier ved at vi kunne selge våre varer. Og når du først har et marked, så er det også verdt å produsere. Du får mer ut av å produsere jo bedre marked du finner. Og det er på en måte mønstret i britisk kolonial politikk. Og at det ikke bare handlet om å dominere et land. Riktig nok i 1800-tallet så var det slik at man bare overtok noen land. Men først og fremst så handlet det om å finne marked, tvinge folk til å kjøpe sine ting, rett og slett. Og 1700-tallet og den industrielle tida til den industrielle revolusjonen, det var også en tid for å beskytte sine marked, slik at man kunne legge skatt på import og tvinge folk til å kjøpe britiske varer. Og det var derfor Storbritannia virkelig var en stor aktør i den industrielle revolusjonen. Det finnes andre grunner, at de hadde tilgang til kull, at de hadde en stor arbeidskraft. Men disse også var faktorer. Ideer og penger må kunne reise. Sånn som det. Var ikke det vakkert? Interessant nok så er det dette med å reise. Dette var ikke bare en forutsetning for den industrielle revolusjonen, men det var også et resultat. I 1700-tallet så var det et kappløp om navigasjon. Navigasjonsteknologier, navigasjonsinformasjon, kart, gode kart, gode skip og nettverk. Og den store trekanthandelen som vi vet om, som innebar at europæere kunne fort seile ned til Vestafrika, og derfra seile på tvers av Atlantehavet, fordi vinden på det, altså vindene fra Vestafrika egner seg til å seile, de drar først og fremst vestover. Og så selger man slaver fra Afrika i Amerika, man kjøper andre ting i Amerika, sukker først og fremst, fordi slaver blir brukt i sukkerproduksjon i Amerika. Og man reiser nordover langs kysten i Amerika og tilbake til Europa, fordi fra Nord-Amerika så drar vinden først og fremst østover tilbake til Europa. Så det er først når du kan ha sånne nettverk, når navigasjonen er trygt, når du har gode kart og god sjøfart, at du kan gjøre det. Og nok en grunn til at Storbritannia var ledende i den handelen, var at Storbritannia vant kappløpet om god navigasjon. Og her var klokker avgjørende, og du kan lese om det i boka. Det er først da gode klokker som ikke var avhengige av en hengende pendul, for eksempel, som klokker som kunne funke på en båt. Da det ble oppfunnet i 1700-tallet, så kunne man drive med veldig god navigasjon, fordi du klarer alltid å se hvor du er i kraft av høyden for sola, i den forstand at du klarer å se, da finner du ut hvor du er i nord-sør sammenheng. Du klarer å finne ut hvor langt nord du er i forhold til hvor høyt sola er i himmelen. Men for å finne ut hvor langt vest eller øst du er, så må du finne ut hvor mye klokken er der du er. Klokken er 12 når sola er direkte oppover i himmelen. Men du må også da finne ut hvor langt du er fra hjemmet ditt. Hvor langt? Fordi null øst og vest er i Greenwich. Også i de kartene våre i dag.
Og i veldig mange kart, i en kort periode, så var det Paris som var null. Fordi det var Paris som var den store konkurrenten eller Frankrike som var den store konkurrenten om å vinne navigasjonskampen. Men det var Storbritannia som hadde de beste klokkene. Og det var Storbritannia som klarte dermed å regne ut hvor langt vest fra London de var, ved å alltid kunne sammenligne en klokke som funka på det stedet der de var, som var målt ut fra når klokken tolv er. Men så kunne du også ha en klokke som gjorde at du visste hvor du er, hvilken tidspunktet på dagen det var i Greenwich. Sammenligner du de to, så vet du nøyaktig hvor langt vestover du er kommet. Så dette var en teknisk nyvinning som gjorde at navigasjonen ble mye enklere, ble mye mer nøyaktig. Man visste nøyaktig hvor man var. Og dette var en avgjørende faktor både for navigasjon og handel, men også fra de store krigene mellom Frankrike og Storbritannia i 1800-tallet. Ok. Nå skal vi ta en litt logisk forskjell her. Det fins kunnskap, og det fins teknologi. Kunnskap forteller deg hva som er tilfellet, f.eks. Hvordan kroppen er. Hvordan musklene dine funker, f.eks. Teknologi handler om å endre på verden. Så f.eks. hvordan helbrede muskler som ikke funker. Kunnskap forteller oss om det mekaniske verdensbildet, for eksempel. En teknologi forteller oss hvordan vi skal flytte på ting. Kunnskap forteller oss at ting fortsetter i en retning inntil du har inntil det er en motkraft. Verken akselererer eller desellerer, verken øker eller minker i fart, inntil det er en motkraft. Teknologi lager fartøy. Så hvis vi skal se på hva som drev vitenskap, kunnskap og teknologi i denne perioden, så kan vi godt si at det var en teknologibasert, den industrielle revolusjon, en teknologibasert revolusjon. Den er drevet av, og den driver hva som er mulig å gjøre. Og kunnskapen skal da tjene den teknologien. Det er to problemer med dette. Fordi den vanlige historien om vitenskap ville da vært i renessansen så har vi trykkerier. Vi klarer å utvikle bedre kunnskap ved å snakke sammen på tvers av landegrenser. Og da utvikler vi med disse vakre foreninger og det norske vitenskapsakademiet, så utvikler vi bedre kunnskap som da skaper bedre teknologi. Dessverre så ble det ikke sånn. De store innovatørene i den industrielle revolusjonen, de som dukket opp med ideen om The Spinning Jenny, som var en oppfinnelse som virkelig satte fart i vevingsteknologien, vevingsindustrien. Og kunnskapen som utviklet dampmotorer, som gjorde at vi kunne ha damptog og i det hele tatt maskiner kunne fungere istedenfor at mennesker drev. Mennesker var den bevegelseskraften bak alle maskinene våre. Så ble det kull som kokte vann og drev maskinene. Disse innovasjonene, det var folk som jobbet og prøvde på ting. Det var nettopp ikke de menneskene som var medlemmer av The Royal Society, for eksempel. Tvert imot så var det mennesker som bare drev med å prøve på ting. Interessant nok, i denne perioden så gjelder det samme medisin. Altså boka forteller oss at medisinsk kunnskap kom langt på veien i denne perioden, fra 1600-tallet til gjennom 1700-tallet. Utrolig mye medisinske fremskritt. Og det er helt sant når det gjelder kunnskap. Men som dere ser i dette bildet her, det gjelder ikke i teknologi. Når vi først klarer å skjære opp et lik
av vitenskapsmenn. Hva var det de gjorde? Jo, de drev ikke med med operasjoner. De drev ikke med å bruke det i legearbeidet. Tvert imot så tok de lik, og de viste dem fram. De viste alle sammen hva som er inni menneskekroppen. Og det var et show, men det var ikke en teknologi. Tvert imot, medisinsk teknologi kommer først, og utvikler seg vanvittig mye helt på slutten av 1700-tallet. Med klinisk medisin, og da handler det om institusjonene. Hvis du ser på behandling av psykologisk behandling av de sinnssyke, så i renessansen så er det en sak for leger. Og i 1800-tallet så er det også en sak for leger og kvalifiserte psykologer. Men i opplysningstida så er det stort sett en moralsk behandling man får. Så de store medisinske fremskrittene, de hjalp ikke. Og dermed er det utrolig viktig å skille mellom kunnskap og teknologi. Interessant, det er disse folk som ikke er medlemmer av The Royal Society, som driver teknologi. Og i 1800-tallet så er hele bevegelsen mer og mer overtatt av amerikanere. Og selv om Storbritannia kanskje er verdensledende i 1850 og 1851, når man har den store ekspedisjonen, The Great Exhibition, som er et show om teknologi og kunnskap i Hyde Park i London, og alle kommer for å besøke, så er det amerikanerne som er mest imponerende på det showet. Ok, det er enorme endringer. Og vi kan godt si at samfunnskritikken i 1700-tallet og 1800-tallet handler først og fremst om, eller den er mest interessert i, en kritikk av den industrielle revolusjonen. Det vil si at i den forstand at noe har gått gærent, så er det oftest på grunn av fabrikker, maskiner, byer med altfor mange mennesker. Og det er derfor vi har engler i hvitt her. Dette er et bilde av William Blake fra 1795, antageligvis. Og vi har en ondsinnet engel, eller en demon, som kommer fra ild, som kommer fra det mørke stedet. Dette er helt i tråd med Blakes vanlige kritikk på moderne samfunn. Det handler alltid om de fæle fabrikkene. Og akkurat det samme gjelder Charles Dickens sine bøker. Alltid er det de fæle byene, de fæle institusjonene som er problemet. Mens ute i landet så er alt vakkert og greit. Det beste eksempelet fra William Blake sitt verk er ikke bare bildene, men også diktene hans. Der han synger den sangen som synges i en av de store britiske nasjonalsanger. Shall we build Jerusalem among those dark satanic mills? De mørke satanske møllene. Han snakker om de store industrielle stedene. Der er det ingen store gode ting som kunne skjedd. Har han rett? Vi kan godt si at det var store problemer i Storbritannia og i europeiske byer i 1800-tallet, nettopp fordi de store byene hadde altfor mange mennesker, og vi måtte sette folk i fattighus. Vi måtte finne en løsning for de store problemene ved at byer var utilstrekkelige. Samtidig så var det altså enorme utviklinger med vannsystemer og dreneringssystemer i denne perioden, som også er nyvinninger. Men vi må huske på det jeg sa tidligere om innestengning i en tidligere forelesning. Fordi dette med urbanisering, dette med at folk flyttet til byene, dette var ikke bare for å skaffe seg en jobb i den industrielle revolusjonen. Dette var fordi de hadde blitt kastet ut av landet sitt. Så det er ikke bare den industrielle revolusjonen, det er den kommersialisering av landbruk i landet som er grunnen til at folk dro til byene. Og vi kan godt si at den industrielle revolusjonen, selv om det er forårsaket veldig mye i Europa, så er den også en symptom på en større endring.